har kjent hverandre hele livet. Jan Egil, har jeg noen gang sveket deg? Eller løye, har jeg det? Svar meg, Jan Egil. Det er viktig for meg å vite. Har jeg det? Jan Egil, det er meg. Det er Varg. Du ville at jeg skulle komme. Jeg har med noe cola og kjeks. Og to billetter til Dødens drabanter på kino. Jan Egil, hører du? Jeg kan komme opp, så kan vi snakke sammen. Da kommer jeg, ok?